blir sånn. Hata meg fort opp denne høren, Morten. Høy! Jeg promiser ikke deg. Cause you could go downhill. I can't promise that you love me. Ja, da er vi på vei til det som faktisk er årets første isfisketur. Vi skal ut og jakte på det enkelte mener er Norges beste matfisk, nemlig lake og gjørs. Har du mye erfaring med fisking etter de to artene, Lars? Ikke veldig. Gjørs er en helt ny art for meg, og det blir spennende. Vi er på vei til Tunevannet i Østfold, der vi har lovt muligheter for gjørs på over 10 kilo. Men med lite erfaring i bagasjen, må vi først oppsøke litt eksperthjelp. Morten her! Hyggelig. Skal vi prøve oss på noe gjørs i dag? Ja. Hvordan er forholdet? Forholdet er at nå har vi hatt 14 dager med 15 og helt opp i 20 minus, da. Så vi har jo i hvert fall bra is. Men vi får se. Jeg vil nå tro at det er 8-10 kilos fisk ute her, altså. Vi rigger opp 6 stenger og gjør oss klar for monstergjørsen. Og mens vi venter tålmodig, surrer Morten sin historie i bakhodene vår. Jeg vil nå vel tro at det er 8-10 kilos fisk ute her, altså. Det har blitt tatt gjørs på over 5 kilo. 10 kilos fisk, 8-10 kilos fisk ute her, altså. Vi innser etter hvert som tålmodigheten slipper taket, at vi har bommet totalt. Forholdet er langt ifra optimal, og Morten sine fiskehistorier virker mer og mer urealistisk. Det topper seg når han forteller om gangen han fikk en tarpon på over 100 kilo, på flue. Vi må bort herfra. Fort. Men når frustrasjonsnivåen er på topp, får vi et nytt tips. Temperaturen synker mot 20 minusgrader, og skydekket er i ferd med å lette ned. Det er perfekte forhold for lakefiske på Glomma. Poenget med det her nå er at vi skal sette på en fiskbit. Og jeg bruker gjerne to angbiter, da får jeg litt rann, eller jeg får masse lukt, men jeg får også mye som beveger seg i vannet, da. Og fiske foregår jo med å slippe helt ned til bånd. Da. Og så sitte og dunke den her. Nå har jeg en ekstra skje her for å lave enda litt mer i friksjon, kanskje litt rann i lyd også. Det er sånn, gamle guttene, nei, de må ha det liksom. Det er mange, mange forskjellige løsninger. Så sitter jeg og dunker den i bånd. Og så til tider stramme opp litt da, tilfelle. Det er veldig kjedelig hvis den agna di ligger mellom to steiner da, så får du aldri noen fisk. Ler litt rann på den, så den kanskje flytter seg litt rann på bånd igjen da. Og veldig ofte da, så kan du kjenne, hvis det er fisk i nærheten, som har vært litt interessert, så kan den være borte på, og så eventuelt bare stå og smålugge litt i den her, altså i det du ler litt på den, så tar den. Ser her nå, så har vi jo tatt ut innmaten nå. Nå skal vi se det kritthvite kjøttet som er her. Så skal vi ta oss og, kan vi ta oss og dele den, kan vi se. Det er veldig, veldig, veldig flott kjøtt igjen. Det er jo akkurat som torsk. Det er en god matfisk, altså.